og danseband. Hotellrom med en liten dram. Og det snakk om fest, ja da vet du hvem som gjør det aller best. Lokalets konge, ja jeg får det til. Jeg bare smiler og alle piker vil. Jeg skapt for piker, vin og sang. Piker, vin og sang. Ikke tenk på neste gang. Piker, vin og sang. Jeg danser helt til solen kommer fram. Hva dette for noe, Kurt? Det så lite lys i disse bildene, altså. Jeg kan jo se brøstene, men det... Det ser ut som lener seg mot et kors eller noe sånt. Dette her, da. Er så diffust, altså. Det ser ut som det er en som rir på et krucifix eller noe sånt. Hva er dette? Ligger naken oppi en døpefontene. Så Kurt, det er klart at leseren liker den der vettlukken, men hvis du skal ta sånne bilder, så... Må du ta det i en swimmingpool eller en bastu eller noe sånt nå? Ikke jeg kjerke! Det ingen, vet du, som liker den koblingen mellom religion og porno. Det klart at det er noen som blir opphisset og tenker på hva paven har under kjorten, men det markedet der er begrenset, da. Marika her, fortell meg at du, Kurt, har vært i kjerka mi og tatt snuskete, grisete bilder til dette her pornobladet deres. Siden er det ingenting som er heldig for dere lenger. Ja, men stikk, Benny. Guds hus er da åpent for alle. Nei, den var ikke åpent for alle. Du lurte kjerketjeneren til å låse opp kjerka, du. For dette du sa at du hadde avtale med meg. Stig Benny, vi er alle Guds barn, og vi er alle født nakne. Når du er en kristen, så er det helt naturlig å ta slike bilder. Når er du har blitt kristen, da? Jeg har vært alltid, jeg har bare ikke sagt noe om det. Nå tror jeg vi trenger et par skrekkejagere her, altså. Nei, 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 Urban. Jeg har sluttet å drikke også. Jeg har våket, og jeg har bedt om at dette skulle skje i alle år. Men hva er det som har skjedd nå den siste tida som har... Har du alltid vært kristen? Var du kristen når vi var i Hamburg, og så fotograferte du dama av det muldyr også, kanskje? Kjære Jesus... Vi ber deg tilgi disse to, for de vet ikke hva de har gjort. Å, jo da. Han vet godt hva han har gjort. Han tok seg jævla godt betalt for også. Men Urban, det er annerledes nå. Jeg hadde en drøm som viste meg at det livet vi lever nå, det holder bare ikke. Jeg drømte at jeg hadde mistet alle mine jordiske eiendeler, og at livet mitt også var i ferd med å renne ut av en flaskehals. Men drømmen viste meg at det finnes et enda større helvete. Jeg våknet naken i en park full av mennesker og trodde fornedrelsen var fullstendig. Men da en eldre dame viste sin avsky overfor meg, ble jeg ikke skamfull. Derimot fikk jeg en voldsom ereksjon. Men plutselig dukket du opp, Urban. Du var blitt prest og med Bibelen i hånden reddet du situasjonen. Og slik var det jeg så lyset. Ja, jeg setter så pris på at du også har sett lyset. Men uansett, det er for mye lys på disse bildene her. Så disse må glimtetgjøres umiddelbart. Og du, Marika, bli med meg, så vi er sikker vi har fått med oss alle bildene. Nei, du har sluttet å drikke, du, ja. Skal jeg bare ha en øl, da, vel? Urban, det er en dame her som skal snakke med deg. Ja, ok, bare send deg inn, du. Mitt navn er Mona Frank Jacobsen. Jeg... Det driter vi jeg ved. Enten så får du legge på deg 10 kilo, så blir du skikkelig svær, feit husmor. Eller så får du gå ned 10 kilo. Kanskje du kan bli pornostjerne. Sånn som du ser ut nå, så har i hvert fall ikke vi noe bruk for deg. Unnskyld, Mona Frank Jacobsen. Det er ikke kona til Thorvald Frank Jacobsen, vel? Jo, det stemmer. Thorvald Frank Jacobsen? Ikke han der obosmisjonæren fra Kolbotn, vel? Jo, han er politiker i Kristelig Folkeparti, ja, hvis det er det du tenker på. Hva er det vi kan gjøre for deg, ja? Virker ikke den dildoen som du kjøpte på postoppdraget? Er like upolitlig som mannen din, kanskje?
Beklager min kollega her, fru. Han har ingen respekt for de verdier deres mann står for. Det skjønner jeg godt. Jeg har det på akkurat samme måten. Jeg ligger i skilsmisse med det rasshullet. Dobbelmoralens konge. Det derfor jeg kommet hit i dag. Jeg ønsker å skandalisere han. Ja. Hva var det du hadde i tankene? Jeg villig til å stille opp som modell i bladet deres. Du mener at du... Ja, splitter naken. Jeg villig til å vise alt. Elitebekk, fru, er du sikker på at de vil dette, fru? Hva med de kristne og etiske moralbegrepene? Klart da vil det. Når passer å ta bildene? Når som helst. Det opp til dere. Jeg klar så snart dere har oppfylt betingelsene mine. Lukter jeg en dritt i puddingen her, eller? Betingelser? Hva faen det du snakker om? Dette et fotografi av min manns elskerinne. Jeg vil at dere skal fotografere dem sammen, slik at jeg har et bevis mot hans utroskap i retten. Har jeg det, og samtidig kan sverte hans navn, da går mitt høyeste ønske i oppfyllelse. Ja, men det kan da ikke gjøre noe sånt mot en god kristen mann. Hold kjeft da, Kurt. Hvis du skal forkynne, så gå og gjøre et sted hvor det passer. På dass, for eksempel. Det klart at vi skal ordne dette her sånn. Dette fikser vi, vet du. Før uka omme, så kan du regne med å ligge nypudra på stellebordet. Jeg trodde du bare kødde når du snakket om den der drømmen, altså. Har du rablet for deg, eller? Ja, Urban, det var ikke noe drøm. Gud viste meg en film. Og der så jeg at den veien vi på nå, det fortapelsens vei. Vi i hvert fall fortapt hvis du fortsetter på den måten her. Skjønner du ikke at dette her en skikkelig bra skandale? Kan få opp opplag med 50 000, kanskje 100 000. Hvem som Gud i forlagsbransjen da? Du skal ikke spotte, Urban. Det finnes bare én Gud. Ja, til og med han kommer til å kjøpe dette blad hvis de får disse bildene på trakk. Du min Gud, du mitt hus. Hør på vår lovsang, tenk på vår lys. Vi bærer i flokk, vi tenner vårt lys. Du oppstanden, vi bærer ditt lys. Kurt, jeg hadde aldri trodd at du skulle se lyset. Ikke det at jeg har mislikt deg noen gang, men det livet du har levd sammen med Urban, kunne bare ført en vei. Jesus. Tror du det noen sjanse for at han kan oppleve det samme? Du tror kanskje at jeg hater ham, men det helt forferdelig å se sin egen bror gå rett i avgrunnen. Men vel, det at du har funnet lyset i alle fall en god begynnelse. Ja. Så nå vil Stig Benny her holde nattverd for deg. Ja. Tusen takk, Susanne. Måtte den hellige ånd lyse over deg i all evighet og gi deg fred, Kurt. Skal vi be sammen? Kjære Gud, Eliasson. Tålmodige Herre, du ære, la Kurt komme til himmelen og prisgi hans løfte. Hjelp han hver dag mot hans tørste. Fri ham fra det vonde, for frelsen din i himmelen og jorden i evighet. Amen. Det det verste Jesus-bildet jeg har sett noensinne, altså. Hvor jeg har fått tak i noe så grelt og fælt nå. Du så avstumpet, altså. Du kjenner ikke engang varmen som strømmer fra bildet. Hvor har du fått det fra? Visste ikke at du var sånn type som rota i søpplekassen etter folk, altså. Jeg har fått det av søsteren din, tenk. Du burde egentlig høre litt mer på henne, du. Hun vil det bare vel. Jeg var hjemme hos dem i går kveld. Vet du hva? De inviterte meg til helgen med på... Kristelig Folkeparti-seminar på Ritz-hotell. Du skal ikke dit? Jo, alle skal dit. Prester og politikere og... Hæ, du? Skal Thorvald Frank Jacobsen dit også? Ja, det skal han sikkert.
Det er jo vår sjanse det, Kurt. Du har rett, Gud er på vår side. Thorvald Frank Jakobsen, jeg håper jeg vokser legget, for nå skal du fotograferes med buksa nede. Urban, du tror ikke han er så dum at han tar med seg elskerinna si på Kristi Folkeparti-seminar? Hvem trenger elskerinna? Vi tar bare oss og bukker et rom, så tar vi og legger Marika naken på senga, og så lurer vi orgasm Judas opp på rommet, og så puff, så er han etsa på negativen for alltid. Yes, det er rett i hølet, det vet du. Ikke regn med meg, altså. Det er mot min religiøse oppvisning å ta sånne bilder som det der. Det er kørt. Gud, vet du, det er bare noe sånn der udefinerbart noe som svever omkring rundt i rommet. Mens en skrekkjager, derimot, den er her. Her og nå. Hva er det du trenger mest nå? Akkurat nå? Akkurat nå, ja. Akkurat nå? Akkurat nå, ja. Du mener akkurat nå? Akkurat nå. Du bare venter til han kommer inn, helt bort til senga, og så bare river av deg alle klærne. Bare tenk på han som et kamera, Marika. Det er han du skal forføre. Ta det rolig. Alle menn som leier i mine hender, jeg former de akkurat som jeg vil. Hei, 206. Takk skal du ha. Ok, da er vi klare til å kjøre. Ringer jeg ned, og så lurer jeg nå på rommet. Urban, når får mine faen se disse bilder i blad? Marika, disse bildene er ikke til blad. Disse bildene er til en rettsak. Rettsak? Du mener lov? Marika er pen, men ingen arbeidstiltalelse. Jeg kan forme mange menn, men kanskje ikke damer. Det er et poeng der, Urban. Altså, folk kjenner deg jo bare som Cassandra fra Ski. Altså, en av hemmelighetene med Marika er at lesere tror at hun er norsk. Nei, faen, jeg må droppe hele greia, altså. Neida. Det finnes en annen mulighet, vet du. Hva da? Du får hoppe i bunnaden, vet du, Kurt. Gratulerer, du akkurat blitt Thorvald Frank Jakobsens nye elsker. Nei, nei, Urban. Han er ikke homo, han, altså. Nei, men desto bedre for rettssaken, da. Mona Frank Jakobsen er nødt til å vinne. Nå var bilder av dere to i senga sammen. Her går, vet du. Da kjører vi. Dette er rett i hølet, vet du. Kom inn. Hallo, ja. Hallo. Hallo. Unnskyld, jeg må ha kommet feil, jeg. Nei, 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 du har kommet helt rett. Kom inn bare. Kjell Magne, han der, da. Han er inne i dusjen og fresher seg opp litt, bare. Hva som skjer her, egentlig? Ni svart! Tar av jakka, så blir bildene bedre. Smil til din kone! Din fremtid er i hennes hender. Jeg heier resepsjonen. Jeg lurte på om du kunne sette meg opp til Frank Jakobsen. Hæ? Han hadde gått opp, sa du hvor da? 308. Takk. Kom igjen, Marika! Stikk inn tunga! Hallo, det er du, Grima. Jeg tror han er dev. Ja, desto bedre. Da har vi bevis for at han har vært utro. Ja, hva gjør vi nå? Vi tar og gir bildene til kona hans. Da er han nødt til å stille opp for nakenfotografering i ekstase. Det blir århundres skandalebilder. Du kan ikke gjøre det, Urban. Hvordan vil du vinkle det, da? Jeg kan allerede se for meg forsiden, altså. Kjent politiker-enke sørger naken. Kom igjen, Marika. Stikk to ganger.
veien. Kurt, si å bli kvitt dem. Nei, vi skal ikke ha noen romservice i dag. Det er ikke romservice. Er Torvald Frank Jacobsen her inne? Nei, det er han ikke. Jeg vet at han er her. Han har vært her, men han har gått igjen. Hva er verden jeg foregår her? Jævla horebukk! Du har vel damer i hver etasje, du? Det var bra, Kurt. Ljuge kan du. Faen, hvor skal dette her skje med meg, da? Jeg som akkurat har blitt omvendt og greier. Hva hjelper det å bli kristen når du kommer opp i sånne situasjoner som dette her? Dette er jo like ille som den drømmen jeg hadde, dette her. Hva var det du drømte igjen? Jeg drømte at jeg var naken, og så kom det en sånn svær forsamling som sto rundt og glante på meg. Kurt, du er et geni. Jeg vet hvordan vi skal bli kvitt like. Hvilken venn vi har i Jesus. Alt han vet og alt formår. Tyngste byrde han oss letter. Når i bønn til ham vi går. Smart sted. Ja, ja, men hvor jeg kastet? Jeg aner ikke. Kastet der hvor kona hans ville kaste det, da. Kjære venner, jeg kjenner denne karen her, og det bor mye godt inn. Så prøv å ransake deres hjerter og ikke fordømmen. Prøv heller å tilgi slik en Jesus ville gjort det. Han vet ikke helt hva han gjør, og han gjør ikke dette av fri vilje. Han har bare venner som drar han med seg ned i synden. Halleluja! Nydelig Jesus-sitat der, ja. Og her er vennen. Og det stemmer, folkens. Jeg er ikke som dere. Jeg er ikke en hyklers, dobbeltmoralsk, grisk, uærlig sjelekverner. Nei da, jeg er ikke noe ypperste prest. Jeg fordømmer ikke folk for hvordan de ser ut eller hva de gjør. Jeg har kanskje ikke så mye, men i motsetning til dere, så er jeg i hvert fall villig til å dele det vesle jeg har.
finnes noe mer patetisk enn en gjeng med hyklere som bukker inn på et hotell og har seminar i frelsehumbug. Vi tar oss og sjekker ut herfra nå. Kan bare sende regninga. Og du i resepsjonen lurer på hva vi har tatt i minibarn. Alt! Vi ses kanskje igjen. Men det blir ikke i himmelen. Jeg skal ikke dit. Dere skal ikke dit. Den eneste forskjellen er at jeg ikke går rundt og skryter at jeg skal dit. Ah, fy fader, Urban. Du er skikkelig kamerat, altså. Du har fått meg på rett kjøl igjen, vet du. Fra nå skal jeg aldri gjøre noe mer spennende enn å sitte på kontoret og se på TV. Og i kveldens utgave av Vis meg din søppelkasse er vi kommet frem til politikeren Thorvald Frank Jacobsen. Og nå skal vi se hva som skjuler seg i hans søppelkasse. Piker min og sang, ikke tenk på neste gang. Piker min og sang, jeg danser helt til solen kommer frem. Jeg vet de sier, det kommer tider. Ja, det er klart, jeg må få svi. Det bobler og det bruser, tenk hvordan nyrene må bli. Når så en dag jeg er gammel og stygg, jeg tar det med ro, for jeg er trygg. Ja, det ser ut til å være i orden dette, både sertifikat og vognkort. Kanskje vi skal ta en titt i bagasjerommet også? Tror jeg har glemt igjen varseltrekanten, eller?